I 1964 satte Terje Pedersen en fantastisk verdensrekord i spyd med 91,72 på Bislett. På tribunen satt en ung Trond Ingebretsen, som er vokalist i bandet Bjølsen Valsemølle. 45 år senere har rekorden blitt til en hyllestsang til Pedersen. Vi satt på hovedtribunen opp mot Søndre Sving. Da spydet kom gjennom lufta, skjønte vi ingenting. Det fløyt så høyt og vakkert, som en skinnende fugl av stål. Når det kastet kom, så var det jo liksom, det så jo ut som det skulle gå over gressmata og, ja. Så fatteren, det som står i sangen, det er jo sant, han reiste seg og skreik, just jeg sa at den går jo rett i mål! Fatterne reiste seg og skreik, den der går rett i mål. 91, 72. Nå ligger han i bakgrunnen mitt, så jeg nynner 91, 72 hele dagen, ja, nå. Vi trodde kanskje at det aldri skulle lande igjen. Min egen låt, som hva heter han, han cowboyen? Morgan Cain. Morgan Cain og Terje Pedersen. Det er bra. Er om 90, 72.